hvis det er øya da. Og så er det klipper her, det er veldig bratt her. Min rolle på Utøya var litt sånn, jeg var på en måte en slags sånn maskott på en måte. Jeg prøvde å se på det her som, som en treningsøkt, bare psykisk da. Mm. Kanskje faktisk jeg velger deg. Du representerer meg på øya nå. Og da ser jeg en politimann, og det er stegene hans. Han går egentlig veldig sakte med et gevær. Vi startet her, i teltet. Jeg meldte meg inn i AUF når jeg var 9. Av meg selv, faktisk. Skulle bli statsminister, selvfølgelig. Og så blir jeg fortalt at broren min er skutt i hodet. Ikke dø i dag. Dette er ikke slutten.